Nå vi her i Trondheim, og vi skal se litt på hvordan du kan lage UKM i en storby. Publikum, da klar for å gi full gass? Her i Trondheim så har de et kulturhus for ungdom som heter Isak. Og her jobber det en stab i kulturenheten i Trondheim kommune. Og vi skal inn nå, og så skal vi treffe Magni, som sjef for den gjengen som jobber med UKM lokalt i Trondheim. Nå skal dere få se ungdommer fra hele Trondheim opptre musikk, teater, dans, cosplay og masse mer. Nå vi på kontoret ditt. Kan du bare fortelle litt om huset vi i nå? Mm-hmm. Isak et kultursenter som 3500 kvadratmeter stort. Vi åpen fra 9 på morgenen til klokka 9:30 på kvelden. Så her skjer det egentlig alt mulig rart. Vi har teater, vi har danserom, vi har lydstudio, bandrom, 2 scener. Alt gratis for ungdommene som 16 til 25. Tanken vår jo at de skal komme en idé til oss, og så skal vi veilede dem. Så vi ikke noen kulturskole, men vi vil på en måte jobbe egenorganisert. Da. Hvor mange det som bruker huset sånn på det jevne? Det varierer egentlig ekstremt ut fra hva som skjer. Noen dager kan være litt roligere, andre dager så skjer det veldig mye. Men jeg tror vi hadde 110 000 besøk på seringen i dørene da, i fjor, så det ganske mye egentlig. Og hvor mange UKM-deltagere har du da for eksempel i år? 182, tror jeg. Greia med UKM at ungdommer fra hele Trondheim kan komme hit og vise det de egentlig vil vise. Da. Så hvis dere ser noe dere liker, så husk å vise det. Vi har 2 dager der vi på en måte har sceneshow. Og på en måte høydepunktet på festivalen. Da det 5 forestillinger, 2 på fredag og 3 på lørdag. Og så har vi åpen scene og karaoke etter de 2 første sceneshowene. Og så har vi escape room og danseleker i morgen i tillegg. Da. Hva escape room? Det jo egentlig at du løser et mysterium eller en gåte eller en oppgave da, innen en viss tid. Så nå skal de redde kongen. Ja. Og så har de en time på seg, eller så blir de fanget. Gratulerer, dere har løst spillet. Yay! Og så har dere en ganske stor utstilling med egen vernissage, altså åpning. Jeg tror kunstkoordinatoren sa at det var rekord i år, så det jo kjempegøy. Jeg vet ikke helt hvor vi skal henge opp ting. Så vi holder jo på å bygge sånne kunstvegger, da. De lettveggene som står, de jo bygget til utstillingen her. Det kan jo en kafé her på huset. Den i drift hele tiden. Mm-hmm. Det ikke bare akkurat i dag. Kaféen den jo åpen mandag til fredag, den også, sånn som resten av Isak. Og vi har jo mål om at det skal være en kulturkafé og en ungdomskafé. Så vi har jo en scene i kaféen, der vi ønsker at ungdommer skal komme og ha ting de har lyst til å gjøre. Om det ungdomsdebatt, eller om det dance battle, eller om det stand-up, eller nå det jo karaoke og åpen scene. Vi ønsker at det skal skje ting i kaféen, da. Men dette her kan du ikke gjøre alene. Hvor mange er det ikke egentlig som jobber med dette? Nå har vi nylig etablert på en måte et sånn lite UKM-team i Trondheim. 2 til 3 andre kollegaer som skal på en måte sørge for at det blir UKM hele året. Og så har vi på en måte et sånn stort, jeg kaller det stort UKM-team med, da. Og det egentlig alle ansatte på Isak. Og da spent, hva gjør UKM med deres arbeidsmiljø? For da er det jo litt sånn, ser jeg for meg, at den som mentor på kunst og media og så videre, da jobber disse folkene mer sammen, gjør de ikke det på UKM? Hvordan effekter har det ikke av det? UKM jo et av de store arrangementene som egentlig drar alle ansatte sammen. Ja. Om det media, eller om det visuell kunst, eller om det dans, eller alt drar sammen til et samarbeid. Den tverrfagligheten, nemlig, den virker det som at dere her får til veldig godt. Litt sikkert fordi at dere har ressurser har dette i kultursenteret, men ser du for deg at dette er mulig å få til en kommune som for eksempel ikke har et sånt senter? Vi jo egentlig veldig heldige, for vi har det på huset. Ja. Vi over 20 ansatte, og nesten alle, ja, jeg vil egentlig si alle oss har forskjellig bakgrunn og kompetanse og erfaring. Men jeg tror det viktig å tenke på hva det du har av kompetanse hvis du UKM-koordinator. Og så det viktig å tenke hva det ikke er. Hva det trenger. Jeg god på scene, eller jeg god på kunst? Eller sånn at man finner samarbeidspartnere, hvor man ikke har et sånt senter som vi har.
Kan vi ta en liten testapplaus egentlig? Ja, jeg får høre det. Hva er UKM for deg? Hva er det du liker ved det? Hva er kjernen? Hva er liksom UKM for deg? Jeg har ikke vært et sånn UKM-barn selv. Men jeg har fått utfoldet meg veldig kreativt i barndommen. Og jeg tror at det å få lov til å komme til en plass med lav terskel til å delta, der du blir heia på og oppmuntret, og der at ting er gratis, der du får bare komme og være deg selv, det tror jeg er veldig viktig. Og det at ingen bestemmer hva du skal gjøre, men du får komme med ditt eget uttrykk, da. Det tenker jeg er noe av det viktigste. Hva vil du si er det aller beste som liksom gjør at hjertet ditt banker for akkurat UKM? Jeg tror nok det er så at ungdommene mestrer. Og at de pusher seg selv litt, og er litt nervøs, og så går de av, og så har de den «det her fikk jeg til». Og så har du på en måte såpass mange trygge voksne rundt som du vet at der er de i gode hender. Det er ikke noe stress, liksom. Jeg kan bare sende dem på backstage, jeg kan sende dem hele veien til scenen, og jeg vet at hele veien så går det bra. Ja. Siste stor tusen takk til alle dere som kom, alle dem som deltok, altså på scenen, og tusen takk for oss.